Velkommen til 14. desember her i advent i Britt Arnhilds verden. En litt annerledes musikk i starten i dag. Veldig annerledes. Det var ikke mor Martha Vigum som spilte piano, men det var noen barn som sang. I går, 13. desember, så var jeg og mor på sykehjemmet der far bor, og der var det besøk av en barnehage som kom inn kledd som Lucia, og som Terna og Stjernegutta. Den var så søt. Jeg filmet litt, men jeg vil jo ikke vise bilder selvfølgelig av barn sånn ut i offentligheten. Men da de plutselig sang en Prøysen-sang, Musevisa, da kunne ikke jeg dy meg. Jeg måtte filme hele sangen. Og så fant jeg ut at, jo da, jeg kan jo bruke den her, for det ingen som ser hvordan unga det som jeg må synge. De var forresten helt nydelige, de ungene, og de var jo så flinke til å synge. Det hører dere jo. Og så det masse prating i bakgrunnen. Sånn det jo, når man på et sykehjem, hvor, eller på et helse- og velferdssenter, heter det jo i dag da. For det både sykehjemsavdelinger, og det boliger. Og så det en åpen bydelskafé. Så det var mye folk inne der. Noen prater, og noen lytter, og... Men det var artig å se, for det var veldig mye smil i ansiktene til mennesker som kanskje ikke smiler så veldig mye til hverdags. De lever mange i sin egen verden, i sin demenssykdom, og så møter de her fantastiske ungene. Og grunnen til at jeg har med den sangen i dag, da, Musevisa, det fordi at jeg har lyst til å snakke litt om Alf Prøysen. Han jo på en måte julas forfatter i Norge, særlig for barn. Særlig for barn som vokser opp samtidig som meg, men også for voksne. Kanskje noen av dere husker på denne boksen? Jeg har vist den frem før. Oppi her så har jeg ting som jeg har strikket, både til musevisa og til den grønne votten. Nei, nå skygger jeg for lyset her. Det var det med å ordne seg ordentlig på forhånd og gjøre det her litt proft. Det er ikke så lett. Men jeg har med to bøker i dag med den grønne votten. Eller med votten da. Dette er den grønne votten skrevet av Alf Prøysen. Og så er det her skinnvotten. Det er opprinnelig et ukrainsk eventyr. Ukrainsk. Zelenskyj er jo i Norge i dag når jeg spiller inn der, den 13. Så passer det jo veldig godt at det et eventyr fra Ukraina. Men det Alf Prøysen som har oversatt akkurat denne utgaven som jeg har. Jeg har den i denne utgaven, en engelsk utgave. Da det jo ikke Alf Prøysen som har oversatt det. Men det her jo et sånt vandreeventyr som finnes rundt veldig mange plasser. Jeg vil tro at sannsynligvis etter at Alf Prøysen ble kjent med det eventyret, så skrev han denne boka. Den grønne votten, hvis jeg nå husker riktig, så ble det skrevet i 1963 allerede. Jeg kjøpte den, eller fikk den fra bokklubbens barn en del år senere. 1964 kom den faktisk. Og så kom den på bokklubbens barn i 1986. Og det var da vi kjøpte den. Da var Øystein ett år, og Torger var... Nei, 86, da var Øystein 2 år, og Torger var 4 år. Kosa oss veldig med den her. Noen år før det, så hadde jeg jobbet i en barnehage her i Trondheim, som praktikant etter videregående. Praktikant i barnehage, det var noen ting man kunne gjøre et år, for eksempel etter videregående, for å finne ut hva man hadde lyst til å utdanne seg til. Jeg lurte på om jeg skulle utdanne meg til, den gangen etter førskolelærer, nå heter det barnehagelærer. Men så kom jeg også inn på lærerskolen, så jeg valgte lærerskolen i stedet. Og så gikk jeg jo videre til å bli diakon da, men det er en annen historie. Men i hvert fall, jeg hadde et veldig fint år, det året jeg jobbet i Midtbyen barnehage i Trondheim. Det var et veldig travelt år. All respekt, all ære til dere som jobber i barnehage, og helt sikkert også skole. For det er jammen ikke noe sånn kvil på løybær eller ligg på sofaen, altså. Jeg tror aldri mitt liv nesten har vært så sliten som akkurat det året. Men jeg trivdes også kjempegodt.
Og så jobbet jeg sammen med en styrer, Karen Lidahl, som dessverre død nå. Og hun, det var to avdelinger I den barnehagen, så det var to førskolelærere og to praktikanter var vi. Og hun Karen Lidahl, som var styrer da, I tillegg til å lede den ene avdelingen, hun utfordret oss to praktikantene veldig. Hun skjønte at jeg var glad I å holde på med hendene, så hun ga meg blant annet, husker jeg, en utfordring til å lage en skinnvott og figurene til det her eventyret. Og I det opprinnelige eventyret så det ikke bare en musefamilie som flytter inn I den grønne votten. Her det en hel masse forskjellige dyr. Og jeg husker jeg strevd, jeg brukt skinn til å lage selve votten, og så tror jeg det var litt filt og forskjellig til å lage dyrene. Hvis jeg husker riktig, jeg ikke helt sikker, men hvis jeg husker riktig så var det mer en sånn flanellograf greie jeg laget med alle de her dyrene og ga det til barnehagen selvfølgelig. Men senere da, når vi fikk barn selv og jeg fikk kjøpt den her, så fant jeg at det der var litt morsomt å lage figurer knyttet til boka. Og da hadde vi jo lest, altså I den her historie, I den her boka, Den grønne votten, så det jo en bestemor som strikket et par grønne votter til sitt barnebarn. En gutt, og så får han etter hvert våttene, og ser han ut, og så driver han og lager noen snøballer, og så forsvinner jo våttene. Og så det, nå blar jeg litt frem, for jeg skal vise dere noen bilder. For det er en lang historie, det mange kapittel, og den grønne våtten, den virkelig ut på et eventyr, før han da heldigvis kommer tilbake til han her gutten som har fått våttene. Men blant annet så havner denne grønne votten ut I snøen, og da det en musefamilie som finner den. Og det jo nettopp den musefamilien som jeg har laget for mange år siden. Det vil si, jeg tror faktisk jeg har laget den I to omganger. Nei, jeg tror at den selv... Nei da, jeg har laget den I to omganger. Jeg ser det, fordi at her det en latvisk flette, så denne grønne votten nok laget for en fem år siden eller noe sånt. Da jeg for første gang prøvd latvisk flette. Så jeg hadde en grønn vått før det, men den har kommet bort en eller annen gang når vi har flyttet eller noe sånt. Men jeg strikket en grønn vått, og så strikket en liten musefamilie. Litt av rosa musjente. Her en litt av grå mus. En litt av grå mus. Her en hvit ei. Og så har jeg, kanskje om jeg greier å holde I alle, to grå til her. Så det musefamilien som flytter inn I den grønne votten her. Når jeg har drevet og fortalt det eventyret til barnebarna, så har jeg kombinert de to historiene, sånn at det musene som etter tur flytter inn I votten, og så plutselig blir de skremt da, når votten blir funnet, og så spretter de ut. Og det jo litt historien I skinnvotten, hvor det forskjellige dyr som flytter inn her. Mens I den grønne votten så det litt annerledes, for her det en musemamma og ungene hennes som finner den grønne votten, og som flytter inn. Og så det han storebroren, han flytter inn I tommeltotten og får sitt eget hus der, og har rett og slett lyst til å lese litt til dere. Den første musungen som var litt av en røver, var den første til å krype inn. Åh, gida meg og gubben Darius eget hus, tenk på det. Men hva dette her for noe rart, sa musungen, og krøp videre inn I tommeldotten. Dette jo en fin leilighet som passer meg fortreffelig. Tenk at jeg skulle få egen leilighet, det hadde jeg ikke drømt om en gang. Nå kan mutteren og de andre småsøskrene mine bo sammen I votten, så bor jeg I totten. Og der bor han, og der blir han litt sånn kongen på haugen. Så når natta kommer, så blir han kjempesint på både mammaen og på småsøskenene, fordi han synes de snorker litt og puster litt tungt, og de rører seg til og med I søvnet. Så han ene der og kongen på haugen. Men mora, hun ganske lur, fordi at dagen etter, så tar han med seg de andre ungene, og drar ut og sanker nøtter og bær og sånn. Som man tar med tilbake til votten, og så sier han til han
musebro, storebroren da, at nå må du betale husleie for at du har din egen leilighet. Så han skal egentlig ut og samle bær og sånn, men så historien sånn at ja, i hvert fall så blir han skremt. De andre han forlater votten, og han blir skremt ut av votten etter hvert. Når han blir funnet av noen store gutter. Veldig søt denne boka da, og selvfølgelig så han gutten som har fått vottene i julegave av bestemora si, han finner jo begge vottene til slutt. Han har jo den ene, og han finner den han mistet. Og når jeg da først hadde alle de her musene, så, det her får jeg ikke til å vise frem ordentlig, men da brukte jeg jo dem til også å lage musevitter. Da hadde jeg en liten eske. Og så har jeg de ulike musene, altså den sangen som ungene sang nå, når nettene blir lange og kulla setter inn, og så videre. Jeg har laget, jeg har strikket en støvel uten tå. Jeg bare laget en brun foran her da, med en flaskekork i hempa på den. Så den hører med til musevisa. Og så har jeg jo droppspapiret selvfølgelig, som den fikk lov å slikk på. Ja, her var det enda en mus forresten som jeg ikke visste frem i sted. Og så har jeg prikken over i'n. Det den gamle musebestemora som sitter her og gynger på en stor potet. Hei, sanne hopp, sanne faller allra. Og så videre. Så to Alf Prøysen-sanger ble det ut av de her musene. Den grønne votten. Og musevisa med støvel uten tå og med musebestemora. Og den her har jeg oppi den her røde boksen. Og nå har den vært satt vekk i god stund, fordi at det litt greit med sånne leker som barnebarna får leke med, som ikke står frem bestandig. For da blir det veldig spennende når vi tar det frem. Og to av barnebarna kommer til helga, og da skal jeg i hvert fall, altså jeg husker i fjor så leste vi den her skinnvåten en hel masse. Men vi leste ikke, vi bare kikket i den grønne votten, for den var litt for lang for de to midterste da, som vi drev å leste for da, to midterste barnebarnene. Men til helga så har jeg tenkt å prøve å få lest den her grønne votten til dem som kommer og skal overnatte. Har du noen sånne barnefavorittbøker? Kanskje har du en Alf Prøysen favoritt? Han har jo både sanger og jeg vet ikke hva jeg har. Det er bare helt fantastisk hva den mannen har gitt oss. Så og dermed så ble det jo faktisk to bøker da, som jeg har anbefalt i dag. Kanskje særlig da den grønne botten, men også den her skinnbotten. Så det var dagens bøker og dagens fortelling. Da blir det Ariel og den evige sangen, kapittel 14. Og så blir det noe isbjørna helt til slutt. Takk for i dag, og forhåpentligvis så ses vi i morgen. Ariel og den evige sangen, kapittel 14. Ariel var helt alene igjen i hvilestedet. Bare englevakten var der. Men det var tydelig at hun var utålmodig etter at Ariel skulle fly ut. Ariel kjente at hun var rasende. Dumme, dumme Ariel som ikke trodde på henne. Det var nemlig ikke bare han som opplevde spennende ting. Da stjernen hadde løftet opp Ariel og fløyet av gårde med henne, hadde hun gledet seg til å komme hjem og fortelle Ariel alt sammen. Men nå var alt bare dumt. Drittengel! Ariel visket inn i vingen sin. Hun visste at dette kunne hun ikke si høyt, men han var en dritt altså. Hun fløy ut fra villestedet, men visste ikke helt hvor hun skulle gjøre av seg. Men vent litt, hva var det stemmen hadde sagt? Hun måtte tenke seg litt om, men så husket hun det. Dra tilbake til villestedet nå. Hvil deg godt, og når du våkner, skal du fortsette jakten på Betlehemstjernen. En dag skal du finne den, og da skal du få være med å synge sangen, den evige sangen.
Hun skulle fortsette jakten på Betlehemstjernen. Men hvordan skulle hun klare det? Hun kunne jo ikke fly av gårde sånn på egen hånd. Og kanskje møte tordenvær igjen.